Spør om det er han som fucker med det lyset. Å, fy faen. Å, fy faen. Å, kan du filme det? Du stopper, du stopper, du stopper, du stopper. Tre. Snakker du nå, så er jeg onde. Er det noen her som vil snakke med oss? Jeg er jo bare... Ja. Ja. Mm. Det var bare mat nå. Ja. Det var bare... Bare meg? Bare meg? Jeg tror... Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say that time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? Ok, folkens, nå er det våkna, og så har vi fanget til fyrt til peisen, skal vi spise frokost, og da skal vi bade og vakt til snøen og sånne hytteting. Wow! Ja, alle våkne, og vi skal spise snor, fordi vi skal alltid spise snor før vi spiser. Ja da. Og så må vi vaske litt, så sikkert blir vi jo sånn litt, så gjør det. Så ja, nå skal vi spise. Så, ja. California dreaming now about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry. Okay, folkens, nå har vi klipp på sida og alt forskjellig greier, og vi skal fære ut og hente ved til stampen og måke, og hva skal vi? Og så skal vi fylle vatten i stampen, ja. Og så skal vi rushe på akkurat. Ja. Yeah. Skal vi gå inn, for nå har vi fikset stampen og alt det der greiene. Bare etter ved og måkt, og Stefan til Sunniva har fyrt i stampen, så den blir varm til senere, og kjenner etter tryn bak i det. Så det er litt digg. Bare da. Nei, så ikke det, Jeanette. Hallo, Sunniva, har du ikke kort eller noe sånt? Hæ? Har du ikke kort eller noe sånt? Ja, kort liksom. Som spiller kort. Ja! Ok, nå har jeg nettopp fyrt i peisen. Fordi jeg er den eneste her i dette huset, som faktisk klarer dette. Jeg er faktisk mor i dette huset. Ikke sant, Embis? Ja. Embis, hva går i badeskjort? Ja, jeg vet ikke hvorfor. Meg og Kjent har deep talk, og andre sitter, alle sitter på banen. Hvorfor ligger det Toro Blanco og alt sitter her? Jeg vet ikke. Jo, jeg tror vi skal lage det, så siden. Skal vi lage det klokken sånn 6? Ja. Jeg har dritlyst på popcorn.
popcorn. Ostepopcorn. Så du har ostepopp da? Ostepopp lukter drit. Det er chili nøtter også. Nei, chili nøtter digg. Åh, jeg har chili nøtter, åh for faen. Det er faen ja, deilig, det er deilig. Det lukter drit da. Nei, det er godt. Ostepopp er så godt. Ostepopp må du spise med gaffel liksom. Også gaffel? Sånn, ja, for du får sånne ekle fingre. Du klarer ikke å ta gaffel i chili nøtter. Nei, jeg mente jo ostepoppen da. Se så flinke jeg er alle sammen. Jeg vet. Jeg er så klar, hvorfor har vi ikke lys på? Er det her? Det er liksom svart. Sånn. Sånn, nå kan jeg ikke si at jeg har klart dette her. Ja. Og nå kom det noen. Det er ingen... Skal du skrive noe? Jeg skriver noe, men jeg gjør ingenting. Bare filmer ikke. Vi skal ha Fivin Jakob til middag. Ja, Fivin du bestemte. Ja, også Sunniva. Hva er det? Det er en kyllingrett. Jeg tror jeg smaker det. Det er i ovnen, og så er det sånn cashewnøtter. Det er smart. Det er skikkelig godt, da. Ja. Du, ja. Og så ris, det sant? Ja, tror du. Ja, nå må du ha til det. Jeg snakker jeg gikk til det. Det er stedig godt. Skal vi lage suppa? Suppa? Har du tur på å lage middag da? Jo. Men kanskje vi skal ha et til kveld? Da kan vi heller ha det til kveld da. Ja. Jeg elsker til nødder. Drikker. Er det gode? Jeg tror det. Ok, folkens, nå driver vi på med det der ond-greiene som vi gjorde i går kveld, som jeg har skjønt at griner som er pokker av. Og jeg kødde ikke, det er ingen av dem som fucker med det dritet der. Og altså, mange, alle av oss har prøvd, og det har alltid beveget seg og sånne ting. Altså, jeg vet ikke hva jeg tror på det ikke, men jeg har alltid tro på ånder og sjeler og at det er noe annet greier her i livet, i verden. Jeg tror ikke på det hele tatt, men det er fortsatt så fint. Det går på ja. Og liksom jeg spurte, er det noen som kom til å lage, kom med noen skremmer og prøver å skremme seg nett, så gikk de rett på ja. Og så spurte jeg Jeanette om det er flere, om dere er flere. Og så gikk jeg rett på ja med en gang, og så synes jeg at da bruker de mye energi. Og det skrev meg noe sykt. Sunniva er sånn, hun kan alt om sånn sett da. Det blir religion, men da. Ja, det er religion til Sunniva. Ja. Kommer Emilie til å få et huk i 2018? Du veger bare... Jeg vet ikke, ikke gjør det. Fingrene mine bare... Du får deg et huk! Dette er ja. Dette er nei. Og dette er kanskje. Ok, sånn kan du få det til å holde. Jeg må bare holde sånn, for det er mye lettere å holde kontroll. Ja, visst. Og så må du være helt ro. Har du ikke noen gang levd? Nei. Så du er det dæmon? Det er det det betyr? Ja. Spør om det er han som fucker med Elise. Å, fy faen. Å, fy faen. Å, jeg kan filme det. Det stopper, det stopper, det stopper, det stopper. Det er ikke noe sånn, ikke gjør sånn. Kan dere chille? Nei. Det gjør sånn. Og så bare stopper det. Hallo, se da. Det lyset der. Det der klikker helt. Og så synes jeg bare, er det dere, spør om det er han som fucker med det lyset. Og så stopper det. Det stopper akkurat når du sa det der. Det stopper akkurat når... Ok, folkens. Nå skal vi gjøre Ouija-bob, fordi Jeanette har veldig lyst på å snakke med Dona her. Jeg vil si om det faktisk... Jeg tror ikke jeg... Ja, men... Jeg har svart eller noe. Synes jeg, kan vi ta pinky på at ingen av oss fucker med... Jeg kan fucker med noen ting. Fucker med bevegeren. Det er religionen når jeg fucker, så jeg fucker det. Ja, og jeg er veldig sterk på pinky. Altså, kanskje hvis noen kødder med pinky min, så blir jeg forbanna. Du må ut religion min og pula. Kanskje du pula? Alle kristne. Nei, hun. Nei, men hun sa liksom fuck guys, i stedet for liksom, ja. Så, ja. Sånn som med Ouija Boss, hun var drevet på med det smykket siden i går. Og jeg livret etter det lyset der begynte å tulle. Sånn, så. Men jeg kan ikke, når jeg filmer, jeg filmer ikke lyset, for lyset stod bak kamera. Og så synes jeg bare noen som... Altså, det er det samme gang. Altså, han bare spør om... Hun sa det så... Hun sa det så rolig, hun bare... Du sa det helt rolig, du bare, er det noen som... Kan du spørre om han fikk det med lyset, så bare stoppet med en gang du sa det. Jo, men har det vært noe som jeg også sa? Ok, hva? Hæ? Kan dere finne etter Ouija Boss? Jeg
jeg er ikke paranoid. De er liksom, det er hverdagen din. Er det folk rar folk blir paranoid av å være med deg? Det er hverdagen min liksom. Hallo, hvordan kjenner du det sånn? Er du en... Jeg ok, nå skal vi begynne med Ouija-board her, og wish us luck. Ok, skal vi ta en eller to fingre opp? En. En. Oi, jeg... Å, alle er jo min. Ok. For å varme det opp. En, to, tre. Snakker du så er jeg om det, barna her. Er det noen her som vil snakke med oss? Du er sånn veldig forsiktig. Er det noen her? Kan alle prøve å si det en gang? Nei. Er det noen her? Nina, du må spørre om det er noen her. Ja. Det var bare mat nå. Jeg tror det var meg, altså. Jeg sjekker videoen. Ok, jeg må bare si en ting. Altså, jeg var helt stille når det skjedde, men så spesitt videoen om igjen og om igjen. Ja, skal vi spille den om igjen for dere om igjen og om igjen? Fordi at det synes jeg var leddet ved siden av meg, og lyset står foran meg, men jeg var helt stille, og jeg bare hørte den lyden, og så plutselig bare blåste lyset. Og det var sånn helt plutselig, men jeg prøvde å blåse ut lyset nå, men det er jo vanskelig å blåse ut lyset. Altså, du må jo blåse flere ganger, fordi du klarer ikke... Det er meg. Bare prøve. Ja. Sånn? Så det er... Fordi at vi har sittet videoen mange ganger, og det var ikke jeg som blåste. Og lyset på deg. Jeg var helt stille. Bare liksom prøv å finne et serinlys, og puss tungt ja. Inn til det. Du må sjukt nærme før at det skal skje. Og det bevegde seg ikke før det slukket. Du kan ikke se Therese på videoen, så, men du kan se det godt, så hun var ikke så... Ja, og jeg sitter liksom... Hvis jeg har lyset, så sitter jeg sånn, liksom. Og jeg puster nå, sant? Og det slukker ikke. Og jeg sier ler, ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha, sant? Da beveger det seg, men det slukker ikke. Og der ble det bare kvelt. Akkurat som et... Ja, lyset ble bare kvelt. Så lyset ble... Skal vi... Prøve igjen? Vi må si sorry for om vi ikke så har det, da. Ok. Tre runder. Ja, for å ha med det. To, tre. Ok, sorry for at vi ikke så har det. Kan jeg ikke si det? Beklager. Jeg ble, vi beklager. Nei, vi ikke... Ok, sant? Vi holdt på med Ouija board, jeg skrudd av kamera, fordi at det kjent kommer sånn jævla bra greier, fordi at hun har sittet på sånne greier, og det er sånn de snakker med sånne ånder. Bare stille. Det er de som snakker med sånne ånder og sånne ting, og da har de på en måte åndene skubbet i kamera, og på en måte kastet ved kamera og sånne ting, så vi trodde på en måte at de på en måte var sånn kamerasky. Kan dere være stille så kan jeg klare å snakke her? Så vi trodde på en måte de var kamerasky, så vi skrudd av alle kameraer og mobiler og la dem vekk, liksom. Og så begynte shotglasset å bevege seg, og så spurte vi om de skrudde lyset, så gikk han på ja. Og så ingen i rommet her visste hvem crushet til Elina var. Altså, du mener ingen har visst oss det. Og jeg har ikke lyst til å admitte det. Det er det siste hun vil. Hun er det siste hun vil at noen skal vite, og han gikk på rett bokstav. Ingen av oss visste det. Kun Elina, og Elina hadde ikke fucka med det. Hun var på grina når vi kom på rett bokstav. Kjøttglasset var her, jeg bare, oi, han begynner jo å gå mot riktig bokstav, så jeg holdt tilbake. Hun prøvde å holde tilbake, liksom. Jeg vil ikke at vi skal vite. Og så fikk hun høy puls, og hun, liksom, hun ble jo redd selv. Hun kunne ikke funnet på å gjøre det selv. Jeg er sånn i sjokk. Jeg trodde jeg skulle begynne å skrike hvis jeg kom på rett bokstav eller sånn, men jeg bare... For jeg tror sikkert vi må på psykiatri eller noe sånn, legge oss inn på sånn sykehus. Ikke ring til politiet, det går fint. Jeg er ikke crazy. Kan vi brenne rett av den? Nei. Jo. Jeg er så sliten. Kan vi ta puls i hvert fall? Jeg er så sliten. Så bare for å sitte jeg dritsliten av dette. Men jeg blir sliten av å puste av lyset, dere vet det. Oi, herregud. Det kan være varmen nå. Ja, det er veldig varmt her inne, så det drar mye energi. Ja. Men ja, så jeg tror faktisk på dette dritet. Ingen her visste hvem crushet var. Kan du ha døren åpne så vi får luft? Og du vet at det ikke er en av de to jeg har sagt ja. Før. Og største hemmeligheten til Elina er alltid hvem vi crushet på. Hun vil ikke se det. Ja, men ingen her visste det, så jeg kan rett på stav. Jeg skjønner ingenting. Og han visste hvem mitt crushet var, altså hvem vi holdt på med, liksom. Han skrev jo Rasmus. Ja. Hva er det? Men det er jo... Ja, men det er jo... Hvem andre jeg crushet på med bare, da? Sant? Romeo. Fy faen, jeg... Det er så sjokkerende. Elina ville aldri sagt til hvem det er heller. Jeg vet det. Jeg hadde ikke gått så langt. Hun ville holdt tilbake det hun hadde gjort. At hun ville prøve å stukke den vekk. Fordi hun ville ikke at noen skal vite det. Jeg gjorde det jo. Ok, nå ble det kaldt sånn ut. Ok. Nå tar vi meg bikini, og vi skal i stampen. For nå er det 40 grader i stampen eller noe sånt. Jeg må ta med mobilen min.
dere som kan take some pictures. Så nå skal vi bare... I stedet ser dere det. Eller henger det der? Oi. Så... Ja, det egentlig det vi skal gjøre. Kan vi gå ut i? Ja, vi går ut i. Sunniva, kan vi gå ut? Ja, vi gjør det. Spør Sunniva om jeg kan gå ut. Sunniva! Sunniva! Rekker vi! There's a boy I know. He's the one I dream of. Looks into my eyes, takes me to the clouds above. Oh, I lose control, can't seem to get enough. When I wake from dreaming, tell me. Ok, nå har vi ikke funnet oss rette. Og det er bare ligger der og broadcaster. Ja, fordi vi er kjendiser. And now she's vlogging, yes, because you're not. I'm a famous YouTuber. Vi er kjendiser. Subscribe on me. Ja, on me. Say don't speak Norwegian, you... Idiot. Yes. Kidding. Jeg må skåne seg kjønn. Og så har vi... Vi har dusjet da, folkens. Så... This is my best friend. She peed herself. No, she jeg vurderer litt å lage nudler, fordi... I need to take my medication. Og så skal jeg drikke litt... Kedda. No. Nei, jeg skal ikke. Jeg skal ikke meg. We're not that kind of people. Yes, going you guys. Så nå skal jeg bare hente av meg medisiner. Jeg må bare finne dem, fordi jeg har bare alt kaos oppi sånn bag. Men det hjelper vel bare å riste litt, fordi at det er skikkelig deilig å putte og sånt. Hallo, sant det vi gjorde i dag, og så er det der lyset som slukket seg, det var helt sikk. Ja. Det var faktisk helt crazy. Det var... Men det er som dere ser, så funker jeg. Ja. Jeg kommer ut der. Yes, baby. And now the people, we are fighting. I've seen this so before. Kevin. Never gonna try to get close to me. Even mean the most to me. Nå skal jeg drikke litt party soda. Nå skal jeg ta med engelsken min her. Så må jeg ta med en nudlepose. Nudler for øyepris, det er fint og fett. Her er middagen. Jeg synes det er super motsyn, fordi det er tomt. Så nå skal jeg lage nudler. Og jeg synes det er bare bra, så dere synes det er dritt irriterende. Og så skal jeg begynne å redigere denne vloggen her. Oh, we have a lot of... You can get it from us, it's fucking... Why are you wearing my hoodie? Altså, jeg er så flink til å snakke engelsk, det er helt sjukt. You should start international. International superstar. Dask. Hvorfor skår du rett opp med, da? Det er jo du som går rett opp med, da. Where are you from? Jeg har nettopp tatt opp hans syn og hele pappa. Yes, I visited her. Ha det. I'm gonna make some noise. Og tror som jeg har noen forever. You must think that I'm new to this. Wait, what? What are you talking about? What are you talking about, man? That's terrible stuff. Daisy is working. La. Jeg elsker nudler, folkens. Det er faen godt. Yes, right. Bortsett fra, jeg skjønner ikke poenget med dette sausgreiene. Det er made sense, liksom. She's my boyfriend now. Addison. Og for det andre så tok jeg en siste negle opp på neglen min i dag. Åh, jævla vondt, det er krise, det er så vondt. Did you just assume his gender? Oh my god. Yeah, that's my friends. Jeg står så i trynet min! Ok. Jeg ser meg jo nesten ikke. Ok. Er du klar? Ja. Takk på kor mitt da, folkens. Ok.
Cry. And every time you leave me, the quicker this tears dry. Ok, alle sammen, jeg skal kanskje bruke Emmy og Ro, og Emily skal spille piano. Vi skal synge Love on the Brain, maybe. So, and be there. Da får dere møte meg også. Så kom. Det er Aksdal. Tusen takk. Det er litt litt. Ja, dere må komme og se. But every time you hurt me, jeg tenker å tape av fingeren min, sånn. Ok, backa litt igjen. Jeg skjønner ikke at dere gidder at det er spøyt, liksom. Jeg synes det er koselig. Vi er bare sånn, vi spiller litt, og så klikker alle bare, oh my god, vi er på sex, og så slutter vi, så bare sånn, aldri skal gjøre det igjen, og så 2 minutter etterpå. Ja, det er alltid dere som vil spille. Sorry da! Du jo sier det i hvert fall, så jeg skal aldri spille Marie igjen nå, jeg griner. Ja, men det er skummel. Ok, men vi skal holde uten en pinky. Vi går til Therese klarer det. Dere skal si stopp denne gangen. Det er sånn real. Nå har vi på film, vi har bevis på film, ja. Therese bare slett i filmen. Ok, tar vi kamera, for vi kan ikke filme, fordi da kommer han ikke frem i lyset. Har vi funnet ut. Og det var et lys til som slukna. Ja. Plutselig, når jeg satt her. Hei, folkens. Nå har jeg nettopp kommet hjem, men det er sånn, oi, nettopp faktisk, dere ser. Jeg har vært timer siden klokka var 6 i dag. Jeg har spist pinnekjøtt. Det er januar spist pinnekjøtt, men ja, det var siste gang jeg spiste pinnekjøtt for liksom vintertid og alt på seg. Men ja, jeg hadde en dritbra hyttetur med fire veldig gode venner. Ja, jeg var på hyttetur med Emily og Sunniva og Elina. Elina har jeg ikke kjent før, men jeg kjenner jo nå, er superkoselig. Og Sunniva er jo en av mine beste venner, og Emily har jeg et veldig god kontakt med før, men vi har på en måte glidt fra hverandre litt, så det var på en måte godt å få, hva heter det når det er square up, heter det? Jeg husker ikke hva det heter. Men ja, liksom for kontakten igjen, han er dødsgøy, og han er en kjempegod venn, og han er superkoselig, så det var kjekt å være med han igjen, og jeg håper Sunniva hadde en dritbra tur. Jeg vet ikke om du ser denne videoen her, så jeg håper du hadde en bra tur, Sunniva. Jeg er veldig glad i deg. Og ja, jeg håper han ble bra, for det var tross alt 16 år dagen din. Vi feirte, og ja, jeg håper du koste deg veldig mye. Og disse videoene her, disse to vloggene har vært veldig mye sånn, det er ånder og masse sånt. Ikke tror jeg er gale, men når du er inni en sånn kveld, der dere har bare levende lys, og dere driver på sånne onde greier. Det er dritskummelt. Jeg kan ikke, jeg har aldri vært så redd i hva det tror jeg. Og det verste er at jeg tror på gjenferd og sånne ting, så det blir jo på en måte enda verre, og jeg er mørkere det til jeg. Så jeg ble litt satt ut, og jeg skjønner fortsatt ikke det lyset som slukkene. Det er det sykeste jeg har med på. Og når vi ikke filmer, så begynte Ouija-bordet å bevege seg når vi ikke filmer, for jeg tror på en måte sånne ting jeg ikke vil at vi skal filme det, liksom. Jeg tror liksom de vil at vi skal ha respekt for sånne ting, hvis du fatter hva jeg mener. For eksempel Sunniva, jeg synes aldri kunne kødde av sånne ting, fordi hun tror på sånne ting, og det er på en måte en del av religionen hun med sånne merkelige religioner, sånn. Og Emily, så, han hadde hånden sin nær på bordet, så jeg så at han ikke bevegte på det, og Jeanette, hun trippet opp på glasset sånn som det, og Elina, hun hadde så høy puls, og hun ble så redd, fordi at han visste ikke om crushet hennes, og det var ingen andre som visste det i det rommet, så det var helt sykt, så jeg er skikkelig forvirret, jeg vet ikke hva jeg skal tro, liksom. Men ja, så ikke tror jeg er crazy nå. Men jeg håper i hvert fall dere likte disse to vloggene her, og jeg har hatt det dritgøy og hatt dritbra helg, og nå er jeg veldig sliten, så jeg skal bare ta kveld i sengen og resten av kvelden. Men ja, gjerne lik denne videoen her hvis du likte denne vloggen, og vil jeg skal vlogge oftere. Og ja, gjerne subscribe når dere har kjørt det. Vi er snart 10 000, vi er snart 9 500 når jeg lager denne videoen her. Og tusen takk for det, jeg setter så stor pris på hver en av dere, og da mener jeg det jo. Jeg setter så stor pris på det, altså jeg får gjøre det jeg elsker hver eneste dag. Jeg får stå opp om morgenen og bare tenke, fy sørens hellige. Og få drive på med dette, det, ja. Jeg startet der med en drittårlig blogg og endte opp med dette her. Men ja, jeg, det er sånn det er, skole i morgen, jeg er ikke gir på skole, men vi får ta det sånn som kommer. Men jeg tenker vi snakkes, og så må dere sove godt, eller ha en fin dag på skolen, eller hva du nå skal, når du ser denne videoen her, og så snakkes vi i neste video. Jeg håper i hvert fall jeg ser deg i neste video, så ja. Bye! Lonely, do we need somebody just to feel like we're alright? Is the only reason you're holding me
Cause we're scared to be lonely.